Hei, i oppgave 5.4 så girer vi litt om, og vi skal se på den deriverte av e-x. Stopp. Hva er e for noe? Vel, e er bare et tall. Men det er et veldig spesielt tall. Vi skal komme tilbake igjen til hvilket tall dette her er, og hvorfor det dukker opp. Men kort sagt, e er lik 2,7, og så tenker jeg bursdagen til Henrik Ibsen to ganger, som er 1828. 45, 90, 45, og så videre. Det er tallet E. Og dette tallet der er et veldig spesielt tall. Det dukker opp ofte i naturen. Merkelig. Derfor har tallet fått sin egen bokstav, på samme måte som pi dukker opp. Vi vet at pi har med omkretsen til en sirkel å gjøre, og e har med vekst å gjøre. Vi skal forklare litt hvor disse tallene er 2,7, 1828. 1828, 40, 90, 45 dukker opp hen, og hvorfor det dukker opp. Men her så skal vi se litt på dets egenskaper, og spesifikt når vi deriverer den funksjonen her. For dette her ønsker vi faktisk. Vi ønsker faktisk å derivere eksponensialfunksjoner. Og denne funksjonen her, ext, med tallet 2,71 og så videre, har en spesiell egenskap. Den deriverte av ext er ext. Så husk, og dette her er rett opp på topp 10-lista av de viktigste formler vi har i kurset. Den er den deriverte av ext, det er lik ext. Ok. Så det er ekstremt viktig. Hvis ikke du vet det, så får du ikke til noen av disse oppgavene her. Så den deriverte av ext er lik ext. Så den er lik seg selv. Og dette her er den eneste funksjonen som oppfyller dette kravet her, med forskjell på en konstant. Da. For husk at når vi deriverer en konstant, så blir den null, sant? Så den forsvinner. Så dette her er en svært spesiell funksjon. På oppgave i her, så skal vi derivere e opphøyd i en halv ext. Det dukker sånn funksjon opp da, en halv ext. Ja, det gjør det. Så la oss ta en titt på den. D dx av e i en halv ext er lik, kall det som er oppi der for u nå da, for husk at vi vet jo bare den deriverte av ex, det. Så vi må jo kalle den for u nå da, så blir det d, du av e ute. Men da vet vi fra kjerneregelen at vi må derivere kjernen også, en halv x, sånn. Sant? Så nå har jeg gjort sånn som det her. U er lik en halv x, og g er lik e ute. Denne funksjonen vet jeg å derivere. Det er jo akkurat den her, bare at jeg har byttet x med u, så dette er e ute. Gange en halv x, det blir en halv. Sett inn for u, så får jeg en halv e, en halv x. Som var den deriverte av e i en halv x. Oppgave 2. Da skal vi derivere e i minus 2x. Det er lik. Vel, det minustegnet her har ingenting å si. Sett fremdeles bare lik kjern u. Så dette her er da d, du av e
ikke minus u, men bare u, og så deriverer hele kjernen. Minus 2x. Så u er lik minus 2x, og g er lik e ute. Og når du skal derivere et eller annet uttrykk med e, så sørg for at den g-en blir e ute. Kort sagt. Da får vi e ute her. Derivert av minus 2x, det er minus 2. Som er da minus 2 e, og så setter vi inn for u, som er minus 2x. Sånn. Oppgave 3. Den deriverte av e i 1 over x. Ok. Samme prinsippet hele tiden, egentlig. Vi deriverer med hensyn på u først. E er ute. Så setter vi da 1 over x som en kjerne. Sånn her. Så her har vi 1 over x. Og her har vi en u. Sånn. Da får vi e ute gange den deriverte av 1 over x. Ja, det husker jeg. For den formelen er såpass viktig. Den deriverte av 1 over x, det er minus 1 over x i annen. Den skal vi huske. Skal slippe å bruke tid på den. Den er såpass viktig at den skal vi kunne. Da får vi minus 1 over x i annen, e, og så setter vi inn for u, som er 1, i x, 1 over x. Sånn. Oppgave 4. Legg merke til at vi kan skrive om funksjonen her. E kvadratrot av x gange e i 2x. Det er det samme som, legg merke til at grunntallet e og e er jo bare et tall. Et spesielt et, men det er bare et tall. Så vi har samme grunntall. Da kan vi summere eksponentene, så da får vi e i kvadratrot av x pluss 2x. Right. Så når vi skal finne den deriverte, kvadratrot av x pluss 2x, så setter vi som før kjernen, det er u av e ute, gange det er x, kvadratrot av x pluss 2x. Sånn. Kjerneregelen. Derivert av e ute er e ute. Den derivert av den kjernen her, den skal vi kunne. Derivert av kvadratrot av x, en over to ganger kvadratrot av x, den husker jeg igjen. Den er like viktig som den her. To x, det blir to bare. Så sett inn for u. Da får jeg e kvadratrot av x pluss to x parentes 1 over 2 kvadratrot av x pluss 2. Sånn. Kjerneregelen brukes nesten alltid med eksponensialfunksjoner.